Klokka er 6:30. Eller nærmere nøyaktig 18:35. Ja, så hvem skal slå på TV-en før det blir for seint? Jeg kan ikke, altså. Jeg blir neseblod. Det blir ikke meg, ass. Jeg har satt meg. Marianne, du skrur på. Jeg? Hvorfor skal alltid jeg gjøre det? Hvorfor må alltid jeg gjøre de verste jobba? Hæ? Hæ? Hvorfor må jeg det? Å, da skjønner du vel. Det er du som sitter nærmest TV-en, ikke sant? Huet! Ja, huet. Ok, da. Da får noen andre skru oss. Det gidder ikke jeg. Hva er dette for noen greier, da? Se på stoppa dette moset her, da. Har skjelken i videoshoppa greid å gi meg feil video, eller? Jeg syns jeg har sett dette før. Det er noen norske greier, altså. Det er TV-en, ikke sant? Jeg bare trykka, jeg. Ja. Sånn har jeg ikke sett noen videogreier heller. Å ja! Jeg har den her. Få se, ja. Er den kvalm, eller? Ja, tror du skal få så hatten passer? La oss se hva den greia er på TV-en vår, da. Blikkboks? Ja. Er det ikke der det Flipper skulle spille? Det flipper meg her, og det flipper meg der. Her er det jeg som bestemmer over TV-en, ikke sant? Skal jeg blø til det? Skal jeg slå deg? Rakkeren, for en ekkel video. Jeg tror jeg ikke orker å se meg snart, ass. Er det ikke en tøff video, eller? Ja, dritkul. Skjønner ikke at noen ikke tør å se på det greiene der, ass. Det er jo kjempespennende, jo. Hvorfor sier jeg egentlig ikke det jeg mener? Jeg mener noe helt annet. Det er jo helt kvalm, jo. Jeg ble helt kvalm av å se på. Når Marianne tåler det, så må vel jeg også tåle det. Som er en tøff punker. Hva synes du, Anders? Ja, kul den. Ja, verden. Anders sa jo at han ikke likte sånne filmer. Marianne, hun ser jo helt likbleik ut. Er du litt lærlig? Slutt å pese, Ole. Jeg er ikke vanlig barnerompe heller. Hvorfor sier jeg ikke det jeg egentlig mener når Ole er her? Nå sier jeg rett ut. Hør her. Jeg synes dette er noe ordentlig dritt. Det gjør jeg. Nå reiser jeg meg og sier det rett ut. Hør her, folkens. Jeg synes liksom at klokka begynner å bli litt mye nå, jeg. Så jeg tror jeg kanskje på en måte liksom må gå nå. Så jeg får vel liksom gjøre det. Ha det. Tør du ikke mer, eller? Er du feig, eller? Litt døft. Anders, så gå. Ja, dødt kjipt. Ole, det var ikke noe vits i det. Du så at Anders var vettskremt. Ja, og dere da, Marianne og Erne. Dere sa til meg at dere ikke likte sånne filmer. Hvorfor sier dere ikke noe? Det er lett å si meninger i sine ordlærer. Han mobber deg jo bare resten av livet, jo. Enig. Ja. Det er derfor ikke jeg sier noe, eller?
Her kommer han til stikket. Her kommer han. Død! Dette er Norge, ass! Fritt frem for meninger! Haster det så fælt, da! Det er ikke som en av filmen nå! Vet du hva? Jeg skjønner godt at du ikke tør å se denne filmen alene. Men jeg skal få en bamse å holde i, du. Jeg tror jeg er safer å sette opp på den norske greia likevel, det. Husker dere at Anne og Ida er bestemmer, da? Ja, og så har Anne fått den der nye sykkelen. Ja, ja, som Ida har prøvekjørt uten at de fikk lov, var det ikke? Ja, og så ble det stert, vet jeg. Ja. Oh, ja. Stert? Utenfor postkontoret der det var et ram, ass. Ja, men han som tok sykkelen, var ikke raner han? Nei, men han var en annen sykkel, han. Som kom ut i bare skjorta. Ja, og så sykkelen er bare med sykkelen til Anne. Ja. Men for at mutteren og fatteren til Anne ikke skulle få spade fordi at den nye sykkelen var vekk? Mm. Jo, så tok de ikke også pakka den inn da, og den sykkelen som de fikk av mutteren til Ida, den gamle. Mm. Ja. Smart. Det gjorde de. Mm. Ja, og så gikk de på til Tony, han nye gutten i glassen ute. Ja. Å ja, det var han som også så rane det. Ja, og så gikk de utenfor postkontoret og natta, og så leide de med han. Skulle finne spor. Men det eneste de fant, var ikke det bare nøkkel de fant da? Det eneste? Jo, som det stod saus på. Men saus, ja. Ja, men... Ja, og så han gamle kroppen! Ja. Og så var det en gammel gubbe, var det ikke det? Som skulle ringe eller noe sånt. Å ja! Og da kom onkel politi og fant dem! Ja! Vi er sjette klasse på Haugre skole, og vi har vært se for sent denne episoden, da! Hello, mate. You mind if we watch this episode with you? Biff? Lippard? Her? Have a crisp. Kometveien 14? Ja. Kometveien 14. O-M-E-T-T. Ikke to T, da blir det Kometveien. Så det er E-T. Kometveien. Kometveien. Adresse på deg? Ja, jeg bor... Et øyeblikk. Bli sittende. Et øyeblikk. Bli sittende. Du skal aldri sagt din egen adresse. Vi har ikke gjort noe galt. Skulle du nesten tro det? Tenk om de ringer hjem til deg, da. Jeg sier at jeg bor hos tanta mi. Det gjør jeg. Har ikke telefon. Du kan sitte deg under stolen der. Du kan sitte deg under stolen der. Vi drar. Nei, kom igjen. Vi har ikke tid til å holde på med dette her. Kom igjen. Ja, det ser vi finne denne sykkelen her, da. Ja, er det den naboen din der, eller hva er naboen? Yngre, eller? Ja, du får se om dere kan finne den, da. Finn den, da. Jeg står her ute og holder vakt, ja. Det er ikke noen mus her, da. Så mus her i går, ja.
var det. Altså, vi vet hvem posterne er der. Ja, de så dem. Vi så dem. De kjørte oss i en rød bil. Ja, det var sikkert de som tok sykkelen også. På taket? Nei, de bare hoppet inn i bilen og råkjørte. De fikk ikke med seg den siste raneren engang. Det var han som tok sykkelen. Ja, vi kan beskrive dem. Ja, han hadde bare skjorte. Nei, han hadde bukser, ikke sant? Men han hadde ikke jakke utenpå skjorta. Oh, ja. Men hvis dere har et sånt kartotek over tyver... Vi har kartotek, men med bukser. Veldig. Nei, nå tror jeg vi kjører dem hjem. Kjører dem hjem. Da skulle vel være sengetid. Ja, du, hvordan var den der igjen? Alle barn i alle land ligger nå og sover. Det er broren min. Det er Carl. Ja, ja. Hva var etternavnet igjen? Hagen. Hvor mange er av dere? Er det flere? Jeg mener, er det mange av dere? Kan vi regne med at... Nei, nå tror jeg det må være nok for i kveld, Willy. Vi går. Kom igjen. Kom igjen. Vi går. God natt. Anne, jeg ser deg. Få melken da! Hold opp! Jeg skal ha 10-20 kroner i uka. Det er noe jeg trenger. Er du gæren, eller? Dere må skynde dere! Jeg så dere. Jeg skal ha 50 kroner i uka i 5 uker, eller så sier jeg alt. Mamma! Ok, din bulle. Vi snakker om det senere. Ja? Det var ingenting. Dere kommer for sent! Skal du gå havmelk, eller? Nei! Nei, Anne, hvordan kunne du finne på dette her, du som er så stor? Så hjelp meg å tørke opp her nå, da. Den dyre melken, hvordan i en verden skal du få dette her igjen? Ja, kom til bordene. Vegard sitter ned, Torgny, Kristian sitter ned. Vi skal ha matteprøve. Opp med prøvebøkene. Her, da. Kan vi andre få del i det som er morsomt her, kanskje? Bli med hjem til meg etterpå. Hilsen, Tommy. Forelska! Du er et geni. Hilsen, Ida. Hvor er det sikkert der?
meg nå! Så, la meg få den. Det står Sørensen i hatten. S.A. Sørensen. Sørensen? Men det var ikke det han het. Hva skal dere med denne? Du, husker du den bilen utenfor posthuset? Den røde som kjørte så fort av gårde. Mm. Har du det nummeret? Tror det. Hvor er boka? Kom, da. Nei. Pia! Hva har du gjort? Jeg tenkte å begynne på en ny. Vet du hvor det var, eller? Etter det siste. Jeg tror det var det siste. Hva skal dere med den, da? Jeg bare trenger det. Det går ikke, altså. Det må jo være helt borte nå, det. Vi går inn på rommet. Det eneste du vet er at det var en rød bil. Og at det var en mann og en dame. Og dame hadde rødt hår. Det er ikke sikkert det var hennes hår. Ja, de klær seg ofte ut og sånn. Men det var en rød bil. Og så var det en Volvo. 144 DL. Hva? Ikke tull, da. Det er ikke sikkert det er tull, men jeg er helt ekspert. Volvo 144 DL. 72-modell. Han het Balder Hansen. O, Balder Hansen. Nei. Han het ikke det som sto i hatten. Mann, ja. Det sto Sørensen eller sånt, ja. S.A. Sørensen. Jeg vil være med dere. Nei. Det er en hotellnøkkel. S.A.S. 3883. SAS-hotellet? Ja. Tredje etasje, rom 833. SAS-hotellet, det er det. Vi drar dit. Nå, ja, kom! Nei, ja. Hei! Vi har fått masse brev, men ingen dikt. Så nå får dere se og kjempe dere, altså. Husker du de brevene vi fikk? Brev? Jeg vil heller kalle det bombetrusler, altså. Må vi snakke om dem, da? Ja, hvorfor ikke, da? Nei, ok, da. Men hold dere fast, folkens. Hei, dere sure stip i blikkboks. Vi så det første programmet med dere som programledere. Dere ser ut som om... Pip! Pip! Spesielt Mikael. Han ser ut som en rotten potet. Nei, dere kan bare gå... Pip! Dere. Hilsen noen som dere ikke kjenner. Artig. Som vi ikke har mer av. Men vi har fått masse brev som kanskje er litt koseligere. For eksempel litt spesielle brev. Sånn som det her sånn. Her er noen som... har et eget moteblad hvor de gjør alt sammen selv, og skriver to bøker. Så den er ganske artig at vi får vite om. Og sånn, se på brevet. Artig påfunn det også. Så hvis dere gjør sånn, så har dere større sjanse for å bli lagt merke til. Vi har fått en haug av brev og noen kassetter.
Ja, du! Jeg snakket med en jente som kan synge for oss. Hva skjedde her da? Hun synger en Whitney Houston-låt som heter The Greatest Love of All. Har dere klikket for meg, eller? Jeg synes jeg er det stereo. Hva heter hun? Hun heter... Vibeke Filland, hun Nina Grønvold. Puh, da var de i alle fall ikke samme damen. Ja, men da kan vi jo synge duett. Duett? Ja, hvorfor ikke? Thank you.
synes det gikk? Det gikk veldig bra, vel? Ja. Og du? Jeg håper det gikk bra, hvertfall. Jeg synes det gikk veldig bra. Har dere drivet på å synge veldig lenge, eller? Ja, ja, synge... Jeg kan ikke huske når jeg begynte å synge, da. Nei. Har du også synget så lenge, eller? Ja. Men har dere lært all synging av helt av dere selv, liksom? Ikke noe lærer og ikke noe... Bare sangtime på skolen? Ja, jeg har lært det også. Det er ikke dårlig. Hva var det dere gjorde når dere fikk telefon fra Blikkboks og sånt nå? Jeg trodde ikke helt på det med en gang. Hvorfor ikke det? For jeg hadde ikke sendt noen kassett, og da skjønte jeg ingenting. Nei, det er ikke så greit det, så lenge det er hemmelige beundrere som sender inn. Hvordan tok du da? Nei, jeg fikk jo sjokk. For det er jo lenge siden jeg har sendt inn, og så var vel de første programlederne eller noe, tror jeg. Gikk du rundt og fortalte til venner og bekjente og brukte telefon halvtime, sånn som jeg? Nei, jeg har ikke fortalt det til noen. Har du ikke fortalt det til noen? Nei, ikke mange. Hvorfor ikke det? Nei, jeg skulle bli overrasket når jeg så på TV. Var dere nervøse når du skulle i studio her, eller? Det er ganske svært og skummelt, det. Nei, det var ikke noen nervøse. Ja. Men hvorfor synger dere akkurat Whitney Houston? Vi synes vi er veldig flink til å synge og sånn, og så har vi så mange fine sanger og sånn. Har dere trent på disse sangene her ganske lenge, eller siden dere kan dem som... Forover og baklengs, liksom? Jeg har synget ganske lenge nå, hvertfall. Hvor lenge nå? Si eksakt. Et år, kanskje. Gruer dere til å se dere selv på TV? Nei, jeg gruer meg til å se folk. Det er veldig gøy å se seg selv på TV, da, men jeg vet ikke hvordan det er helt hvordan det er. Sånn kan det skje. Nei, en gang til. Sånn kan det gå hvis du sender en kassetter til Blikkboks. Det er kanskje ikke så ille som dere tror. Sånn kan det gå hvis du sender en kassetter til Blikkboks. Det blir kanskje ikke så ille som dere tror. Å være på TV er bare blåbær. Sånn kan det kanskje gå hvis du sender en kassetter til Blikkboks. Det er kanskje ikke så ille som dere tror. Å være fjernsyn. Det er bare blåbær til andre store problemer. Det skal jeg snakke mer om siden. Først skal jeg vise dere litt av en film. Snurrfilm! Anders er borte igjen. Er det noen som har sett han? Den var min, den var. Ja, den var min. Hvorfor skal du alltid krangle på det som de sier? Altid! Jo, alltid når jeg sier noe, så kommer du med det her. Jeg syns du utraderer meg! Hva har du den veggen din? Har ikke du noe med? Har ikke deg noe med det, du? Får du kutt ut her, altså? Vi tenker du kommer tilbake med, så er det bare å forsvinne herifra! Ja, det var et par klipp fra en film om press. Hvis du synes den virker interessant, så kan du bare snakke med elevrådet på skolen din. De har sannsynligvis mottatt en bestillingskupong, hvor du kan bestille den videokassetten. De som har lagd den kaller seg Orkidé 88 og jobber mot narkotika. Det er en del kjente navn som har satt seg villige til å støtte denne aksjonen. Da. Og en av dem er Toril Sivertsen. Yeah. Hei, Toril. Hei, hei. Jeg skal spørre deg litt. Hvorfor er du egentlig med i Orkidé 88? Ja, hvorfor er jeg med? Det er jo fordi at jeg synes at det er noe viktig. Jeg har vært veldig lenge opptatt av rusmidler, hva det gjør med mennesker. Jeg synes det er veldig viktig å vise at jeg er imot det. Det er et helt personlig sak for meg å være imot det. Så derfor så hadde jeg ingen problemer med å støtte en sånn kampanje som skal få mennesker til å få øynene opp hvor farlig det er, altså. Tror du ditt gode navn og rykte skal hjelpe mot narkotika? Jeg tror ikke at liksom mitt navn og sånn... Men det er jo klart det at jeg kan bruke det at
det er ganske mange mennesker i Norge som møtte om meg til å fortelle om det jeg tror på, liksom. Mm. Og jeg håper jo det at jeg kan være et godt eksempel akkurat på det området. Jeg har jo mange andre svake sider jeg ikke vil snakke om her. Det lar vi ligge. Men akkurat dette kan jeg i hvert fall kanskje være et eksempel på. Dette området. Mm. Har du kjøpt orkideer i år? Ikke enda. Men jeg har lov til å kjøpe en til hvert rom. Så jeg må telle hvor mange rom jeg har. Det kan bli ganske mange. Så, men så lenge det går til en god sak, så tror jeg jeg skal stå i det. Altså. Det er veldig overleit at sånne store, kjente folk ser seg villige til å hjelpe ungdommen mot narkotika. Jeg skal si en ting. Jeg har følelse av at flere og flere innenfor bransjen eller rock og sånn, er mye mer bevisst på det med rusmidler nå enn før. For før var det jo ensbetydende med rock og sånn. Det var rusmidler, det liksom. Det var en del av musikken. Og jeg føler at nå er det mye mer bevisst holdning mot det, altså. At det er mange artister som synes det ikke er så forferdelig morsomt med rusmidler. Og jeg håper at det kan bli en tendens blant folk flest, for det er noe som er utrolig viktig. Det å jobbe med ens egne følelser. Å være sterk i seg selv, altså. Det er jo forferdelig fristende, det å døve angst, nervositet, redsel, alt mulig sånn, en dårlig dag, sant? Med rusmidler, men for meg er det langt mer interessant å hjelpe. Og også kjenne det at du klarer deg selv uten rusmidler, sant? Har du aldri vært borte da? Jeg har jo vært borte i det, jeg vet hva det er. Men akkurat da oppdaget jeg hvor viktig det var det å klare meg gjennom livets travasa, liksom, uten rusmidler. Det er det som er så viktig for meg, altså. Ja. Det synes jo da det har blitt kjempestor, så. Ja, det kunne jo vært veldig lett for meg, for jeg er veldig nervøs før jeg går på scenen. Og det å døve det med alkohol, for eksempel. Ja. Det kunne jo vært en fantastisk løsning, sånn, i øyeblikket. Men jeg har valgt å ikke gjøre det. Jeg har valgt å kjenne etter nervositeten at det er egentlig en positiv ting som viser at vi lever, ikke sant? Ja. Så, og at alt fungerer som det skal. Mm. Og så er det så godt etterpå når du har merket at dette her klarte jeg. Ja. I kraft av meg selv. Vi har tenkt til å presse deg litt. Hvordan har du tenkt til å gjøre det? Jeg har tenkt til å sette deg på en liten prøve. Okay. Du vet ingenting. Jeg har tenkt til å sette deg på en bitteliten prøve. Ja, ja. Har du noe forhold til sangen Fire? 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 Det kommer an på hvilken gruppe som har den sangen. Vi har blant annet en sang som heter Fire. Ja, om jeg har et forhold til den? Ja. Selvfølgelig. Synger han jo. Ja, du husker han godt. Ja. Vi tenkte at du skulle... Vi snakker med å kore. Du klarer det, Janne. Du klarer det. Jeg skal få synge mens jeg var her med deg. Nei, det er jo den beste overraskende. Ja, det var kjempebra. Ja, kjempebra. Ola, takk du. Ja, takk skal du ha. Jeg visste det var det beste du visste. Ja, å synge, ja. Det er jo det. Jeg liker å snakke, altså. Vi trodde du egentlig ikke hadde noen planer om å synge, så det var veldig ordentlig at du stilte opp. Men nå fikk jeg bevis på at jeg husker. Ja? Ja, men sikkert alle de andre i Tom var veldig imponert, for jeg er ikke så veldig flink å huske av til sånn. Nei, for at du var så flink, så skal få... Nei, enda mer! Nei, nå blir jeg jo helt forveldig. Det er orkider. Guri malla, altså. Det er orkider? Ja. Orkider.
Ja, orkide. Med i kampen. Det er orkide. Så nå kan jeg allerede begynne å plassere de rundt omkring det. Ja. Tusen takk. Vær så god. Da slipper du å kjøpe så mange. Ja, jeg skal kjøpe deg og lov deg likevel. Ja, det er mange. Fylleren! Så sinnet at jeg kunne spise såpa, sånn her. En uke er det siden jeg sendte tilbake den der genseren til Reidar Røker. Det er pip! Ikke i dag heller. Bare sånne teite reklamebrosjyrer. Bli lekker brun på 3 dager. Med krem, ja! Det er overleit en ting her. Og det er jo jukse med solarium. Skal den bruke krem også nå? Det som er så farlig. Her ser vi da modellen Beate, som har brukt en kreftfremkallende kremen i Reidun, og hun blir lekker og kufarget året rundt. Alle vet vel at sånne ting er kreftfremkallende, vel? Alt mulig er kreftfremkallende, nå det synes jeg er immer skummelt. Jeg har hørt at det er kreftfremkallende å lese også, ja, for at hvis du ser på det hvite arket, så kommer det noen slags stråler eller noe sånt som du får hudkreft av. Det er ganske skummelt. For å si som bestemora mi, man skal være glad så lenge man holder seg frisk. Ja, gudskjelov og takk for at jeg ikke er blitt senil. Bank i bordet. Kom inn. Jeg er ikke din Maribrun, jeg. Jeg synes ikke det gjør noe heller. Det er bedre å være litt sånn diskret fiskepudding enn å gå rundt konstant grilla hele året. Sånn som Nina og Vivi, de soler seg mer enn folk går på do, de så ser dem ut som kyr i trynet også. Det er rart at det er så inn å være brun, synes jeg egentlig, når det er så upopulært å være født brun. Det er ganske inkonsekvent akkurat det. Her i huset her så er det så mange som har helt mega nøya for at det skal dukke opp utlendinger, mørke utlendinger selvfølgelig da, i det huset her. Han Steinersen, han som bor i første etasje, han er jo helt koko. Han sier at hvis han skal selge leiligheten sin, så skal han selge 100 000 kroner billigere til en nordmann enn hvis det kommer sånne jævla asylsøkere og skal kjøpe leiligheten hans. Det er jo dårlig teip. Selv så drar han til syden for å bli brun. Koko! Så kommer han tilbake, så går smellet han som et lykkehjul om hvor fælt det var der nede og sånn. Så bestiller han seg en ny tur, og så driver han og maser og gruer seg et halvt år til å komme ned til disse folka igjen. Det er dårlig teit også. Og hvis mørke utlendinger da skal bli akseptert i Norge, så tror jeg de må begynne på solstudio, jeg gitt. Eller å dra til syden. Det skal bitten skal til syden, kanskje da, hvis hun får lov av sine museumsforeldre. Det er ganske teit også, hver gang foreldrene mine skal dra bort, så sender de meg til foreldrene til Vivi, fordi at du tar de vare på deg, vet du, da er du i trygge hender, jenta mi. Det er ordentlig det, så når jeg plutselig spør om å få være med dem til syden, og reise sammen med Vivi og foreldre, da er plutselig ikke de hendene så trygge lenger, da, er inntrykket. Enda jeg skal betale masse selv og sånn. Det blir stilig, da kan jeg skrive kort til Reidar da, fra siden. Hei, kuleren på beachen. Her er det varmt. Har peiling. Love from bitten. Det blir en dårlig sjalu. Sjalu han da, som ikke reagerer engang når han får en genser med innvevd bitten og hår i posten. Jeg er sikker på han ikke har åpnet pakka engang, han har bare sett på avsenderen. Ah ja, bitten, ja, det er hun det, ja. Og så bare perlet hele pakka inn i skapet. Han har aldri satt pris på den genseren i det hele tatt, det er jeg helt sikker på. Perle for svin, kaller jeg det der. Jeg er sikker på han aldri har likt den i det hele tatt. Reidar, han bruker klær til å kamuflere seg, han, i stedet for å understreke personligheten. Nå vet jeg hva jeg kan gjøre på den der skolerevyen. Mannekeng-oppvisning! Det er stilig. Og her ser vi bitten i årets kreasjon. Legg merke til at det skal være avrevne ærmer i år, og litt selvklippet her. Og det blir alle tider, så vi må ha litt spiker og kjetting og skruer og nagler og ting. Se opp for magnet. All right. Hei, Reidar, dette er bitten. Takk for diktet. Jeg har skrevet et dikt til deg også. Kjære Reidar, vær ei sint. Takk for diktet. Det var fint. Husk når du med genseren går, at den har et bitten hår. Og jeg håper du forstår hva det står for. Hva det står for.
Det var veldig bra. Skulle minst tro det var Reidar som hadde skrivet det diktet der. Han er ikke akkurat noe Henrik Bjørnson, han heller. Jeg tror jeg må prøve en gang til. Jeg må ha litt inspirasjon. But the other one. What's happening? Yeah, they'll find the right one. You're gonna play Sarah. Oh, we are? Yeah. And they're gonna find the right one, but we have a talk with you. Can we have a talk with you in a while? Yeah, well, sit down. Okay. We have a surprise to you afterward. Let's talk. A surprise? Yeah, a surprise. What sort of surprise? Surprise. Find out later. Oh, yeah? That ended in a great catastrophe. And then they're off for a concert. Yeah? We had one the other night. Joe Vitale. He plays guitar on one song. Just one song. And it was so loud, it was the loudest thing we'd ever heard in our lives. Yeah. Yeah, so it won't happen again. Apparently there was something wrong with the monitor system, with the sound system that we hear. So it was far too loud. It was the loudest thing on stage. So we did only hear the guitar. Yeah, it was his solo project. So you know what they did the night after? They turned me off altogether. Hey, isn't it difficult to play drums with just one arm? It was at first, but it's like anything. If you're put in a situation, you know, you have to try and deal with it. So I use my left foot a lot now. Do you take the music seriously? Yeah, reasonably seriously. Yeah, you've got to have a good time as well. But we take it seriously enough to spend 2.5 years on a record. Is there someone have a plan after this? Want to quit with this? Quit what? Yeah. What, quit now while we're on top? Yeah, and if you think it's boring to be at the top and you want to do something else. No, we want to come back and do this show again. Yeah? Yeah. There's no such thing as boring. Some special group that you like? Oh, loads of bands. Everyone. Everyone? Yeah. Except the Pet Shop Boys. We listen to anything. If it's good, we listen to anything. It doesn't have to be hard rock. Yeah. We can listen to Scritti Politti at the same time as we can listen to Led Zeppelin. It's a bit difficult to listen to them both at the same time. But, do you play heavy metal or do you play ordinary rock music? It's someone says you play heavy and someone says you play rock. What do you think? I mean, I think you just start to play an animal. It's something in between. Yeah. Sometimes it can be more heavy and sometimes it can be more ordinary. That's the best description I've heard for a long time, somewhere in between. Definitely. Touring. But a surprise. Mikael, yeah. Did you go ahead and try it? It's going to be good. Surprise! Yeah, it is good, I promise. I promise, it's so good. Bang. Hey, you can take one. Give one. This is from Norway. Wow. Yeah. Ah, that's great. You sold 70,000 records. You sold 70,000 records, you know? 70,000. That's me. It's for you. 70,000 in Norway. Even the Norwegian Gold Disc awarded to Joe Elliott Vocals for sales of more than 50,000 copies of Hysteria in Norway in 1988. Yeah, that's you. Wow. How does it feel to have sold 70,000 records just in Norway? It's amazing. There was a time where we'd have been very happy to sell that many copies in England or America or something. To think that we can sell 70,000 copies in Norway is unbelievable, really. It's really good feeling. I am you. You envy me? Yeah. I wish I had that one, but I can't sing and I can't play. Well, maybe play one day. If you can't sing, you've got a good chance of getting one. Yeah, see, I can't sing either, and I've got one. This is the first one from Norway. Where are you going to hang it? I'm going to hang it on my wall. Yeah. When I get home. Then I've got to go and get a wall to hang it on first. And to all the people out there that bought the record, thank you very much. Yeah. Keep on buying it.
at dere gikk ut i sted, eller? Skjedde det noe? Det slipper kom! Ja, vi så det vi også. Ja, yes, men den kom hit, ikke sant? Ja. Hit i stua mi! Man så på videoen sammen med meg! Ja, vi drikker da. Ja, vi har også sett på Fitbox. Ole, se, der er TV-en, ja. Og der ute er virkeligheten. Ja, Ole, og dit ut, dit skal du nå. Press, altså! Ja, skipress! Ja, skipress! Ja, ok, da får den andre skru av TV-en. Ja, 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 jeg skal hoppe i staver. Fy fader, det skal bli meg. Jeg går på skien. Nå, klar, ferdig. Nå hopper jeg. Jeg kan ikke. Jeg greier ikke. Jeg står på ski. Ja, jeg òg. Se da, hvor da? Se her, da. Hvilken vei skal skia sitte? Jeg vet ikke. Jeg